Takk, president. Jeg vil stille følgende spørsmål til forsvarsministeren. Andreposten skriver 28. januar 2017 at Avinor på oppdrag fra regjeringen har utgreid kostnadene ved bygging av en ny flyplass i Bodø. Avinor konkluderer med at Bodø kan få ny lufthavn, inkludert banesystem, navigasjonsanlegg, terminalbygg og nødsynte fasiliteter til 4-5 milliarder kroner. Kan statsråden stadfeste disse berekningene fra Avinor, og hvordan er det mulig for Forsvarsdepartementet å hevde at en forlenging av tverrvindbana med 1000 meter på Andøya vil koste nær 3 milliarder kroner? Statsråd Søreide. President, engasjementet rundt Andøya er stort, og det er også forståelig, fordi at det er klart det har konsekvenser for befolkningen på Andøya at flybasen skal legges ned. Imidlertid så har jo engasjementet også gitt et unyansert og uriktig bilde i mange sammenhenger, og ofte i så høy tempo at det har vært vanskelig å korrigere alt samtidig. Og jeg tror derfor det er nødvendig å minne om følgende først. Spørsmålet om tverrvindbanen på Andøya er bare relevant dersom det skulle vært kampfly på Andøya. Kampfly er sårbare for vind fra siden, særlig når de tar av å lande med våpenlast. Og vindproblematikk og kostnadene ved å bygge ut tverrvindbanen på Andøya var jo en av årsakene til at en beredskapsbase for QRA-operasjoner nettopp ble lagt til Evenes. Men det valget ble altså tatt i forbindelse med behandling av den forrige langtidsplanen for forsvarssektoren. Og den ble lagt frem da Navarsete selv satt i regjering. Og en grundig gjennomgang av alle forhold, både operative, tekniske og økonomiske, som vi har gjort i forbindelse med den nye langtidsplanen, bekrefter at Evenes var det riktige valget for QRA-beredskap. Og oppdaterte beregninger som også ivaretar erfaringen fra utbyggingen på Ørland, viser at det også ville blitt enda dyrere enn først antatt å bygge ut Andøya til dette formålet. Så dette spørsmålet om kostnadene for en tverrvindbane på Andøya er derfor ikke relevant for den valgte løsningen som ligger i langtidsplanen. Og jeg anbefaler for så vidt også representanten Navarsete å ikke legge opp til omkamp på sin egen regjeringsbeslutning fra 2011. Og så konkret til spørsmålet. Samferdselsministeren har opplyst at en flytting av Bodø lufthavn, inkludert banesystem, navigasjonsanlegg, terminalbygg og nødvendige driftsfasiliteter fra Avinors virksomhet, i en rapport fra Avinor til departementet i desember 2016, er anslått å koste mellom 4,5 og 5 milliarder kroner, ikke medregnet byggelånsrente. Men i kostnadene så inngår ikke opprydning av miljøforurensning, kostnader til fjerning av forsvarets infrastruktur og bebyggelse, veier og teknisk infrastruktur utenfor lufthavns område er heller ikke inkludert. Og sånne tiltak vil da eventuelt komme i tillegg. Og det finansieres jo da av andre, og det er også årsaken, nettopp for eksempel av flyselskaper, oljeselskaper, veimyndigheter og så videre. Så rapporten til Avinor benytter derfor også litt andre forutsetninger enn det man kan legge inn for byggingen av en flybase, sammenlignet da med en sivil base. Og hadde man valgt Andøya som QRA-base i 2011, så ville tverrvindbanen måtte forlenges med omtrent 1000 meter for å tilfredsstille NATO-kravene. Så det er også ikke noen grunn til å så tvil om de kostnadstallene som kommer fram i Avinors rapport, men jeg vil likevel poengtere både det jeg nettopp sa, at det er vanskelig å sammenligne utregning av disse tallene for en sivil flyplass sammenlignet med en militær flyplass, og det rapporten selv sier, at den som er vanlig på så tidlig tidspunkt i prosessen, er beheftet med betydelig usikkerhet, og at et endelig kostnadsoverslag for bygging av ny lufthavn i Bodø først vil foreligge etter fullført forprosjekt, anslagsvis 2019-2020. Nå har skjedd på oppfølging. Takk, president, og jeg takker for svaret. Jeg vil igjen vise til Andreposten som 17. februar viser til en rapport fra Rambø laget i 2012, der konklusjonen var at Evenes må forlenge rullebaner med 1000 meter for å få gode glidebaner. På direkte spørsmål om regjeringen planlegger for dette til statssekretæren, svarer statssekretær Bø at da er det på et detaljnivå jeg ikke har forutsetninger for å svare på. Med omsyn til at regjeringen har estimert store kostnader til forlenging av rullebanen på Andøya, det står da på side 77 i regjeringen sin langtidsplan, er det særlig oppsiktsvekkende at statssekretæren kan omtale et slikt spørsmål som en detalj, president. Kan statsråden avklare om det er behov for forlenge av rullebanen på Evenes, og mener statsråden det er betryggende at statssekretæren ikke kan svare på et så grunnleggende spørsmål i en så stor og viktig sak? Statsråd Søreide.
Ja, president. Her har nok Andøyposten ikke tatt med hele konteksten i det statssekretæren sa. Det er ikke aktuelt å forlenge rullebanen på Evenes. Den er allerede blant Norges lengste på 2800 meter, og det er ikke noe behov for å forlenge den rullebanen. Og det har også statssekretæren oppklart i et innlegg i Andøyposten, nettopp fordi at dette ble tatt ut av kontekst. Og det har aldri vært aktuelt, og det ligger heller ikke inn i beregningene å gjøre forlengelser av rullebanen på Evenes. Det har skjedd etter en ny oppfølging. Takk, president. Jeg takker igjen for svaret. Uro er stor mellom tilsett i forsvaret, folk i Nord-Norge og ikke minst mellom mange som er opptikende at forsvaret sine ressurser har vært nyttet på best mulig vis. Jeg har selv vært på Andøya flere ganger siste året, og jeg opplever til liks med innbyggerne at liste over spørsmål uten avklaring veks raskere enn de avklaringene vi får fra regjeringen. Under handsamling av langtidsplan slo en samlet kommitté fast at dersom det fremkommer vesentlige endringer i beslutningsgrunnlaget, legger kommittéen til grunn at regjeringen kommer tilbake til Stortinget i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett våren 2017 med en oppdatering. Kan statsråden gjøre greie for hva hun mener er en vesentlig endring i avgjørelsesgrunnlaget? Statsråd Søreide. Ja, president. Det kommittéen sier er jo at dersom det fremkommer vesentlige endringer i beslutningsgrunnlaget, så kommer regjeringen tilbake til Stortinget med en oppdatering. Det er en enstemmig kommittémerknad, og det skulle også bare mangle. Det gjør en regjering alltid. Og det står videre at regjeringen selvfølgelig i forbindelse med proposisjon 1S til høsten også vil orientere om den videre framdriften og utviklingen av arbeidet med vedtakene i innstillingen. Vi har ingen indikasjoner på at det skulle være endringer av en sånn karakter i det beslutningsgrunnlaget som nå ligger fore. Vi holder jo nå på å gjennomføre en konseptvalgutredning på Evenes som skal pågå dette året for å detaljere for eksempel ting som hvor ulike bygg og fasiliteter skal ligge for å kunne utnytte den eksisterende infrastrukturen best mulig. Jeg var nylig og besøkte Evenes nettopp for å se på anlegget igjen og for å se på også alle de gjenbruksmulighetene som er der. Og jeg er helt trygg på at vi får en god base for både maritim patruljefly og kampfly når basen står ferdig.